I 1890-årene begynner det vi kaller for nyromantikken, eller tidlig modernismen. Og noen sentrale personer i denne tidsepoken er Knut Hamsun, Pablo Picasso og Rolf Jacobsen. De levde i en tid som var preget av urbanisering, det vil si at flere og flere som før bodde ute i distriktet, flyttet nå til den moderne byen. Dette var en av konsekvensene av den industrielle revolusjonen. Men det var et problem. Fremmedfølelsen ble sterkere blant folk, og byen ble ikke likt av alle. Angst ble mer og mer vanlig, og panikken over det store folkehavet av mennesker på en plass begynner å utvikle. Før var de mer vant til mindre plasser ute på bygden, mens nå savnet de familien sin. Arbeidet blir også mer upersonlig, og en gjør bare en liten del av det store prosjektet. Dette kaller vi for fremmedgjøring. Man har lenge vært positive til den teknologiske utviklingen, og tenkt at det blir bedre fremover. Men dette blir drastisk endret etter første og andre verdenskrigen. Teknologien blir nå sett på som ødeleggende og skummel, og man begynner å sette spørsmål med hva er det egentlig vi har skapt? Dette blir starten på høymodernismen. Det er ikke bare synet på teknologien som forandrer seg, men også forundringen og angsten over det nye, såkalte moderne samfunnet blir da beskrivet og fremstilt i litteraturen. De gamle, tradisjonelle måtene å skrive litteraturen på kan ikke beskrive det nye, moderne samfunnet. Det trengs en ny måte å fremstille ting på. Alt er nytt. Derfor må litteraturen også bli ny. Dette var forsmaken på den modernistiske litteraturen. Det skjer et oppgjør mellom det modernistiske. Det var ikke alle sammen som skrev modernistisk på denne tiden. Flere holdt fortsatt fast på det tradisjonelle, og det moderne og det tradisjonelle gikk parallelt gjennom historien. I modernismen går fokuset på å sette problem under debatt og å være samfunnskritiske vekk. Og det blir mer fokus på å eksperimentere og bryte med tradisjoner. Vi gikk fra å ha samfunn i sentrum til å ha individet, mennesket i sentrum. Ikke lenger opptatt av avsløre tabuer, men teknologi og natur og forholdet mellom dem. Takk for meg. Vi skal høre mer om Rolf Jacobsen. En fin marsdag i 1907 kom Rolf Jacobsen til verden. Han ble født i Kristiania, nåtidens Oslo, men vokste opp i Hedmark før han flyttet tilbake til Oslo i sin ungdom. Inspirasjonen han fikk av å bo på landet tok han med seg inn i sine tekster. Rolf Jacobsen skulle senere bli en av Norges viktigste lyrikere. Jacobsen var spesielt interessert i gamle bøker, og han leste ivrig bøker som Den eldre Edda. Dette er en norrøn diktsamling som ble skrevet ned på 1200-tallet. Når han leste disse tekstene, så ble nye tanker sådd. Hva om jeg kan skrive på samme måte, men med nye bilder fra min egen tid? Den eldre Edda hadde en fri diktform, og denne frie diktformen tok Rolf Jacobsen med seg inn i sin diktning, og ble typisk for Rolf Jacobsen og modernistiske lyrikere. Når Rolf gikk på universitetet, var han med på å grunnlegge Akademisk Korforening, Universitetet i Oslo sitt eget kor. Han diktet musikk og fikk den utgitt i offentligheten gjennom Norges Musikkforlag. I tillegg til å skrive musikk, så var det han likte mest å skrive dikt. Han var spesielt fascinert av den moderne teknologien, og han ble kjent for sin helt unike evne til å skape bilder der natur og teknikk ble fremstilt side om side. I 1933 kom hans første diktsamling. Jord og jern het den. Og denne diktsamlingen hadde dikt som kraftledning, flyvemaskiner og byens metafysikk. Og i begynnelsen av dikterkarrieren hans er det tydelig at han er fascinert over den nye teknologien. Med raske biler,
store fly og lange jernbanelinjer. Rolf Jacobsen vokste opp langs jernbanelinjene, og dette var et tema som gjentok seg i hele hans dikterliv. Jacobsens fascinasjon for moderne teknologi presenteres med en fantastisk bildebruk i diktene hans. Fra østens skyhøye menneskealper, fra vestens villafasader bak Spirea, de samme usynlige lenker av jern og kobber binder oss sammen. Ingen kan høre telefonkablenes knitrende liv. Ingen kan høre gassledningen syke hoste i avgrunnen. Dette skrev Rolf Jacobsen i et av diktene sine. Og gjennom Jacobsens diktning så fikk han en litt endret syn på teknologien og det moderne i samfunnet. Han fikk en mer kritisk syn på teknologien og fikk en slags teknologiangst. En angst for at moderne teknologi skulle ta over hele hverdagslivet til folkene som bodde i samfunnet. Dette er tydelig i diktet Landskap med gravemaskiner fra 1954. Her skildres en natur som er truet av teknologien. Det er naturen som betaler prisen for framskrittet. Det er mennesker som styrer maskinene, men de er usynlige bak maskinene sine. Jacobsens fantastiske bildebruk og storslåtte besjeling er fortsatt til stede i diktene, og språket i diktene hans er lette å forstå. Han skriver uten rim og har fri form i diktene sine. Dette var typisk modernistisk. Jacobsen har satt dype spor i norsk litteraturhistorie. Aldri hadde en norsk lyriker trukket moderne teknologi og verden inn i tekstene sine på samme måte. Tusen takk for meg. Knut Hamsun kan regnes som en av Norges fremste forfattere til alle tider. Han levde fra midten av 1800-tallet til midten av 1900-tallet. I 1920 så fikk han en Nobelpris, og er med det en av Norges tre Nobelprisvinnere i litteratur. Han kom fra små kår og valset egentlig mye rundt omkring, før han i 1890 fikk sitt litterære gjennombrudd med romanen Sult. Sult er en av de første genuint moderne romaner i europeisk litteratur, og en forløper for 1900-tallets modernisme. Handlingen foregår i Kristiania, der hovedpersonen i romanen lever et krevende og hardt liv. Han er skribent, som ikke alltid tjener nok penger til å holde seg mett. Likevel går livet gradvis nedover. Han har nesten ingen penger, og han får ikke solgt artiklene sine. Han går rundt og rundt og sulter. Likevel klarer han å tenke positivt. Innimellom tjener han faktisk nok penger, sånn at han klarer å holde seg i livet. Men det negative er at sulten alltid kommer tilbake, og han begynner å få hallusinasjoner. Videre så møter hovedpersonen en kvinne som forandrer livet hans. Han kaller henne for Yla Jali. De møtes flere ganger. Han åpner seg opp og forteller henne om situasjonen sin, om hvor fattig han er. Da vil ikke kvinnen lenger ha noe med han å gjøre. Etter denne hendelsen så føler han seg fortapt, og han bestemmer seg for å hoppe på et skip og reise til sjøs for å komme seg bort fra alt. Etter dette så ser vi ikke mer til han. I tillegg til dette så Knut Hamsun får mange som opphavet til den moderne romanen. Men bak all denne suksessen har han også noen skyggesider. På grunn av at han fremsto som en sterk kritiker mot kapitalismen og trekk ved den moderne tid, så førte det til at han i 1930-årene hadde medfølelse for det man kaller nazisme og dens ideologi. Det ryktes også om at han hadde møtt Hitler. Selv om Knut Hamsun hadde noen sjokkerende veivalg i livet, så er det ingen tvil om hans litterære storhet og hans påvirkning på det samfunnet vi lever i dag. Takk for meg. Jeg skal nå snakke om andre typer kunstformer i modernismen. Innenfor billedkunst så var det viktig med abstrakte og non-figurative uttrykk. Og det betyr kunst som ikke avbilder personer
eller gjenstander fra den synlige verden. Innenfor filmen så var det symbolikk og psykologi. Innenfor arkitekturen så var det inspirert av modernistisk billedkunst. Det var viktig med funksjonalitet, enkle og stilige rene flater. I musikken så fikk vi et brudd med tonalitetsprinsippet. Altså, det var ikke lenger så viktig med harmonisk musikk der du har disse treklangsakkordene som bygger seg opp til en stabil sluttnote. Men det med dissonans og rett og slett et brudd med den harmoniske musikken. Og så er det spesielt en person som steker seg fram som viktig innenfor denne modernistiske kunsten. Pablo Picasso. Pablo Picasso var en spansk maler, tegner, grafiker, keramiker og bildehugger. Picasso var kjent for at han malte utifra humøret, sinnsstemningen. Og dette ser vi tydelig på de ulike periodene han hadde i løpet av sin karriere. Når Picasso var ung, så døde hans 7 år gamle søster. Og det her, det var dypt traumatiserende for Picasso. Og vi ser at det fikk påvirkning for resten av hans liv. Og det har vært en medvirkende årsak til hans såkalte blå periode, som han hadde i 1901-04. Og det innebar at han malte med mørke farger. Motivet her var ofte avmagre mennesker, mødre med barn, og det var dyster. Faren til Picasso, José Ruiz y Blasco, han var også en kunstner. Og det var nok han som fikk fram kunstneren i Picasso og jobbet med Picasso hele hans liv for å utvikle hans kunstneriske ferdigheter. Han leide blant annet et arbeidsrom i nærheten av hjemmet til familien, hvor Picasso kunne jobbe og male i stillhet, uten avbrytelser og forstyrrelser fra familien eller andre. Og faren var ofte innom her for å se til Picasso, hvordan det gikk, og utviklingen. Og faren har vært sentral for hans utvikling. Når Picasso var 13 år gammel, så fant faren hans, han, male en uferdig tegning Picasso hadde malt, som var faren sin tegning av en fugl. Og faren fikk nesten litt sjokk når han så den ekstreme presisjonen i måten Picasso malte på. Og det sies at etter dette så sverget faren å aldri mer male, fordi sønnen hadde forbigått hans kunstneriske evne. I 1904 så flyttet Picasso til Europas hovedstad for kunst, nemlig Paris, for å studere akkurat kunst. Og han kommer her etter hvert inn i sin såkalt rosa periode, hvor varmere farger og lysere motiver var i fokus. Et sentralt trekk for Picasso var hans konstante søken etter nye måter å uttrykke seg på. Og det ser vi tydelig i de mange ulike stilene og verkene han har malt gjennom sin karriere. Picasso utviklet nye kunstismer, kubisme, analytisk kubisme, neoklassisisme. Og noen vil påstå at Pablo Picasso var 1900-tallets mest innflytelsesrike billedkunstner. Takk for meg.